Ga meg Valle, kultur for alle. 26. oktober til 4. november 2018. Du, nå står jeg og lager grøt til deg. For vi skal ha en grøtfestival i Bygdekvinnelaget. Sammen med Kulturvekkekomiteen. Og vi skal ha grøtfestival. Norge var jo i gamle dager, riktig gamle dager, et grøtland. Da åt folk grøt i hvert fall en gang om dagen, kanskje til og med to ganger. Og de laget grøt av bygg og havre. Og etter hvert ble det kveite, av grov kveite, og de brukte stundom med vatten, vaskgrøt og så med mjølk. I nyere tid så kom risengryna. Og det ble vanlig at alle folk hadde risengrynsgrøt om lørdagene. Og særlig om julekvelden. Da er det mannelig. Og den er viktig. Rømmegrøt er festmat. Det var det før, og det er det i dag. Og så var det brukt som barselgrøt. Når kone fikk en liten unge, så kom ofte nabokonene på besøk med barselgrøt. Den var næringsrik, for de skulle jo komme seg fort etter fødselen. Grøt er godt, det er sunt, det er næringsrikt. Og vi kan ha mange variasjoner av det. Kom til Sæbyen og spis grøt tirsdag 30. oktober mellom klokka 3 og 6. Og det beste av alt, det er at grøten er gratis. Velkommen! Ga meg Valle, kultur for alle. 26. oktober til 4. november 2018.